Kapittel 1. Tidlig liv og familie. Donald Trump ble født inn i rikdom. Hans far, Fred Trump, var en suksessfull eiendomsutvikler i New York. Moren, Mary Trump, kom fra Skottland og ble kjent for sitt sterke humør og sin eleganse. Donald ble født 14. juni 1946 i Queens, en bydel i New York City. Han var det fjerde barnet i en familie med 5 søsken. Barndommen var preget av luksus, men også av strenge regler fra faren. Familien Trump var hardtarbeidende og ambisiøs. Fred Trump bygde boliger for middelklassen i New York. Han hadde rykte på seg for å være smart, men også nådeløs i forretninger. Donald vokste opp med høye forventninger om å lykkes. Faren mente at man måtte være sterk for å overleve i forretningsverden. Dette påvirket Donalds syn på livet og hvordan han behandlet andre. Donald var ikke en enkel gutt. Han var urolig, viljesterk og ofte i trøbbel på skolen. Da han var 13 år, sendte foreldrene ham til New York Military Academy. Det var en streng skole som skulle lære ham disiplin. Donald likte seg der. Han var flink i sport og ledelse, og han likte konkurransen. Dette oppholdet ble et viktig vendepunkt for ham. Han lærte at disiplin og makt kunne gi ham det han ønsket. Etter militærakademiet gikk Donald videre til Wharton School. Dette er en kjent business-skole i Pennsylvania. Donald sa senere at Wharton var en av de beste skolene i landet. Han ønsket å vise at han kunne klare seg i akademia, men han brukte også mye tid på å jobbe med farens forretninger. Allerede som ung mann ville han vise at han var like flink som faren. Familieforholdene var ikke alltid lette. Donalds eldste bror, Fred Jr., slet med alkoholproblemer. Han ønsket ikke å jobbe i familiebedriften og valgte en annen vei. Dette skapte konflikter, spesielt med faren, som hadde store forventninger til sine sønner. Fred Jr. døde i 1981, bare 43 år gammel. Dette påvirket Donald sterkt. Han har ofte sagt at brorens død lærte ham hvor farlig alkohol kan være. Donald drikker ikke alkohol og har alltid advart andre mot å gjøre det. Moren, Mary Trump, spilte også en viktig rolle i livet hans. Hun var varm og støttende, men tilbaketrukket. Hun oppmuntret barna til å tro på seg selv og arbeide hardt. Donald har sagt at han arvet sitt positive syn på livet fra henne. Han ble påvirket av stilen og selvtilliten hennes, noe som viste seg da han begynte å gå sin egen vei. Selv om familien var rik, var ikke alt perfekt. Fred Trump var streng, og han forventet at barna skulle være tøffe. Denne holdningen påvirket Donald dypt. Han lærte tidlig å være sterk, ambisiøs og aldri vise svakhet. Faren var hans største forbilde, men også hans største kritiker. Dette gjorde at Donald hele tiden følte et press for å lykkes. Oppveksten i Queens ga Donald et spesielt syn på New York City. Han vokste opp rett utenfor Manhattan, men så det som sentrum av verden. Han drømte om å bygge store bygninger der og skape sitt eget navn. For ham var Manhattan stedet der de store drømmene kunne bli virkelighet. Dette skulle senere bli viktig for hans karriere.
I neste kapittel skal vi se på hvordan Donald tok sine første skritt ut i forretningsverden. Kapittel 2. Forretningsmannen Trump. Donald Trump ønsket å bygge noe stort. Etter studiene på Wharton School begynte han å jobbe i farens selskap, Elizabeth Trump & Son. Selskapet fokuserte på eiendommer i Brooklyn og Queens, områder utenfor Manhattan. Men Donald hadde større planer. Han så mot Manhattan, hjertet av New York City, hvor de høyeste bygningene og de viktigste forretningsmennene holdt til. I 1971 tok Donald over familiebedriften. Han endret navnet til The Trump Organization og begynte å jobbe med sine egne prosjekter. På denne tiden var Manhattan i økonomisk krise, og mange bygninger sto tomme. Donald så dette som en mulighet. Hans første store prosjekt var Grand Hyatt Hotel. Tidlig på 70-tallet var Commodore Hotel i dårlig stand, men det hadde en perfekt beliggenhet i nærheten av Grand Central Station. Donald inngikk en avtale med Hyatt Hotels og klarte å forhandle fram store skattefordeler fra New York City. Dette prosjektet ble en suksess. Grand Hyatt åpnet i 1980 og ble sett på som et symbol på Manhattans gjenoppblomstring. Donald ble nå kjent som en ung og ambisiøs forretningsmann. Trump Tower ble hans største gjennombrudd. I 1983 åpnet Trump Tower på Fifth Avenue. Bygningen var 58 etasjer høy, med luksusleiligheter, kontorer og butikker. Den ble raskt en av de mest kjente bygningene i New York. Trump Tower var ikke bare en bygning, det var et symbol på luksus og rikdom. Donald Trump ble kjent for sitt navn som en varemerke. På 80-tallet begynte han å merke produkter og prosjekter med sitt eget navn. Trump Plaza, Trump Kessel, Trump Airlines, og senere Trump Vodka og Trump Steaks. Han forstod verdien av sitt eget navn og brukte det som et symbol på kvalitet og suksess. Hans strategi var enkel. Hvis folk så Trump på noe, skulle de tenke på luksus og makt. Men alt gikk ikke som planlagt. På slutten av 80-tallet begynte problemene å vise seg. Donald kjøpte 3 kasinoer i Atlantic City, inkludert det berømte Trump Taj Mahal. Han kalte det 8. underverk i verden. Men kasinoene kostet mye penger, og han tok opp store lån for å finansiere dem. Når økonomien svekket seg på begynnelsen av 90-tallet, fikk Donald problemer med å betale gjelden. 90-tallet ble en vanskelig tid for Trump. Flere av hans prosjekter gikk konkurs, inkludert Trump Plaza Hotel og kasinoene i Atlantic City. Han måtte selge unna mange eiendeler og mistet kontrollen over flere av sine selskaper. Media begynte å skrive om Trumps fall, og mange trodde at hans tid som forretningsmann var over. Men Donald Trump var ikke ferdig. Han brukte sine ferdigheter i PR og forhandlinger til å overleve krisen. Han klarte å omstrukturere gjelden med bankene og beholdt noen av sine viktigste eiendeler. På slutten av 90-tallet var han tilbake på beina, selv om han aldri helt kom tilbake til den samme økonomiske suksessen som på 80-tallet. Han lærte mye av denne perioden, at image var like viktig som penger. Donald begynte også å fokusere mer på media og underholdning. Han skrev bøker som The Art of the Deal, hvor han beskrev seg selv som en dyktig forhandler.
Boken ble en bestselger og styrket hans image som en smart forretningsmann. Han opptrådte i TV-serier, filmer og snakket ofte i media. Dette gjorde ham kjent langt utenfor New York City. På begynnelsen av 2000-tallet gjorde han et stort comeback. Han ble programleder for TV-showet The Apprentice i 2004. Showet ble en stor suksess, og Donald ble kjent for sin frase «You're fired». Programmet viste ham som en sterk og bestemt leder, og det gjorde ham til en enda større kjendis. Nå var ikke Trump bare en forretningsmann, han var også en TV-stjerne. Suksessen med The Apprentice ga ham ny energi. Han brukte berømmelsen til å lansere nye prosjekter og bygge flere Trump-hoteller og golfbaner rundt om i verden. Nå var navnet hans kjent over hele USA, og han ble sett på som en suksessfull mann som alltid kom tilbake, uansett hvor mange utfordringer han møtte. Dette var bare begynnelsen på hans politiske reise. Hans sterke personlighet, image som en suksessfull forretningsmann, og kjendisstatus gjorde at mange så opp til ham. Neste kapittel handler om hvordan Donald Trump gikk fra å være en kjendis og forretningsmann til å bli en av de mest kontroversielle presidentene i USA. Kapittel 3. TV-kjendisen Trump. Donald Trump forsto tidlig kraften i media. Allerede på 80-tallet var han en gjenganger i aviser og på TV. Han visste hvordan han skulle skape overskrifter, og han likte oppmerksomheten. Trump var svært dyktig til å markedsføre seg selv. Han sørget for at navnet hans alltid ble nevnt, enten det var i forbindelse med suksess eller skandaler. For ham var det viktigste at folk snakket om ham, uansett hvorfor. The Art of the Deal gjorde han til en kjent figur. I 1987 ga han ut boken The Art of the Deal. Den ble raskt en bestselger og styrket hans image som en dyktig forretningsmann. I boken beskrev han sine forhandlingsteknikker og hvordan han håndterte forretninger. Trump framstilte seg selv som en mann som aldri gir opp og alltid kjemper for det han vil ha. Boken ble sett på som en selvhjelpsbok for ambisiøse forretningsfolk. På 90-tallet ble han en del av amerikansk populærkultur. Han dukket opp i filmer og TV-serier som Home Alone 2, The Fresh Prince of Bel-Air og The Nanny. Selv om rollene ofte var små, viste de ham som en rik og selvsikker forretningsmann. Han ble sett på som et symbol på suksess og rikdom, en karakter mange ønsket å være. The Apprentice forandret alt. I 2004 startet TV-showet The Apprentice, hvor Trump var programleder. Programmet ga deltakere sjansen til å konkurrere om en jobb i Trumps selskap. Hver uke fikk de ulike oppgaver, og en deltaker ble sendt hjem med ordene «You're fired». Denne frasen ble ikonisk og viste Trumps harde, men rettferdige stil. Showet ble en enorm suksess og gjorde Trump til en av de mest kjente TV-personlighetene i USA. Populariteten til The Apprentice ga Trump ny makt. Han ble sett på som en autoritetsfigur, en som kunne ta tøffe beslutninger og som ikke var redd for å si sin mening. Folk så på ham som en suksessfull leder, selv om mange av hans forretninger på denne tiden hadde gått dårlig. Showet var med på å bygge opp et bilde av Trump som en mann som alltid visste hva han gjorde, en mann som aldri feilet. Trump brukte sin kjendisstatus til å bygge merkevaren videre.
Han lanserte nye produkter som Trump Vodka, Trump Steaks og Trump University. Ikke alt ble en suksess, men han brukte berømmelsen fra TV-programmet til å markedsføre disse produktene. Trump University, som skulle lære folk å bli suksessfulle i eiendomsmarkedet, ble senere møtt med søksmål og kritikk. Mange hevdet at det var svindel, men Trump benektet dette og mente det var en del av hans visjon om å dele sine kunnskaper med andre. Kapittel 4. Den politiske oppvåkningen. Donald Trump har alltid vært interessert i politikk. Allerede på 80-tallet uttalte han seg om nasjonale spørsmål og sa at USA trengte bedre ledere. Men det var ikke før på 90-tallet at han begynte å vurdere å stille som presidentkandidat. Trump var kjent for sine sterke meninger og ønsket ofte å dele dem med media. Han var kritisk til hvordan landet ble styrt, og han mente at USA tapte økonomisk til andre land. Trump flørtet først med politikken i 2000. Han vurderte å stille som kandidat for Reformpartiet, et lite parti som ønsket politisk endring. Han trakk seg raskt ut av løpet, men han fikk smaken på politikken. Han likte oppmerksomheten og innså at mange amerikanere støttet hans synspunkter. I 2011 begynte Trump å tvile på hvor president Barack Obama var født. Han krevde at Obama skulle vise fram fødselsattesten sin for å bevise at han var født i USA. Dette ble starten på byttebevegelsen, en konspirasjonsteori som hevdet at Obama ikke var en legitim president. Mange mente at dette var rasistisk og et politisk spill fra Trump. For Trump handlet det om å bygge opp sin egen popularitet. Han fikk stor oppmerksomhet i media, og mange konservative amerikanere støttet ham. Veien til presidentvalget i 2016. I 2015 annonserte Donald Trump at han ville stille som kandidat for republikanerne. Han gjorde det på en dramatisk måte. Han holdt en tale i Trump Tower og kritiserte ulovlig innvandring, samtidig som han lovet å bygge en mur langs grensen til Mexico. Mange trodde først at Trump bare gjorde dette for å få oppmerksomhet, men han mente faktisk alvor. Han startet valgkampen med sterke og kontroversielle uttalelser, noe som skilte ham ut fra de andre kandidatene. Han lovet å gjenoppbygge landet, skape jobber og beskytte amerikanske arbeidere mot dårlige handelsavtaler. Trump angrep globalisering og sa at det var på tide å sette amerikanske interesser først. Dette budskapet slo an hos mange som følte seg glemt av den politiske eliten. Han brukte sosiale medier som et kraftig verktøy. Twitter ble Trumps viktigste kanal for å kommunisere direkte med velgerne. Han brukte det til å angripe motstandere, dele sine meninger og skape kontroverser. Trumps tweets var ofte provoserende og fikk stor mediedekning. Dette gjorde at han fikk mye gratis reklame, og han visste nøyaktig hvordan han skulle bruke det til sin fordel. Trump vant republikanernes primærvalg mot alle odds. De fleste politiske eksperter trodde ikke at han hadde en sjanse. Han konkurrerte mot erfarne politikere som Jeb Bush, Ted Cruz og Marco Rubio. Men Trump vant ved å være annerledes. Han var direkte, han var tøff, og han sa det mange tenkte, men ikke turte å si høyt. Han kritiserte lederne og makteliten i partiet, og lovet å rydde opp i korrupsjonen i Washington, D.C. Hans valgkampanje var fylt med kontroverser.
Trump ble anklaget for å ha kommet med rasistiske, sexistiske og sårende uttalelser. Under valgkampen ble det lekket et gammelt opptak hvor han snakket nedsettende om kvinner. Mange trodde dette ville ødelegge sjansene hans, men hans tilhengere fortsatte å støtte ham. De så på ham som en mann som var villig til å si tingene som de var, uten å bry seg om politisk korrekthet. Trump stilte opp mot Hillary Clinton, en erfaren politiker. Valgkampen i 2016 ble en av de mest splittende i amerikansk historie. Trump kalte Clinton for «Crooked Hillary» og sa at hun representerte alt som var galt med Washington. Han angrep hennes håndtering av Benghazi-angrepet og hennes bruk av en privat e-postserver som utenriksminister. Clinton, på sin side, kritiserte Trump for å være uerfaren, upassende og en trussel mot demokratiet. Til tross for all kontrovers, vant Trump valget. Mange ble sjokkert da han vant valgmannskollegiet, selv om Clinton fikk flere stemmer totalt sett. Trumps seier ble sett på som et opprør mot den politiske eliten. Han hadde vunnet støtte fra velgere i rustbeltet, en region med nedlagte fabrikker og økonomiske problemer. For disse velgerne var Trump en som forstod deres utfordringer og lovet å kjempe for dem. Da Trump vant valget, startet en ny tid i amerikansk politikk. Han brøt med mange av de vanlige tradisjonene og skapte mye usikkerhet om landets fremtidige vei. Mange amerikanere jublet over at en outsider endelig hadde vunnet, mens andre fryktet for hva som skulle komme. I neste kapittel skal vi dykke inn i Trumps tid som president. Trump ble også en politisk kommentator. På midten av 2000-tallet begynte han å dukke opp på TV-kanaler som Fox News, hvor han delte sine meninger om politikk og samfunn. Kapittel 5. Presidentperioden 2017 til 2021. Donald Trump startet sin tid som president med en tydelig erklæring. I sin tale på innsettelsesdagen 20. januar 2017 lovet han å gi makten tilbake til folket. Han beskrev USA som et land preget av kriminalitet, arbeidsledighet og korrupsjon, og sa at han ville sette Amerika først, altså prioritere USA først. Trump ønsket å endre politikken raskt og begynte umiddelbart å signere nye lover og direktiver. En av de mest kontroversielle avgjørelsene hans var et innreiseforbud for folk fra 7 muslimske land. Han sa at dette var for å beskytte USA mot terrorisme, men forbudet møtte store protester både i USA og internasjonalt. Et av Trumps viktigste løfter var å bygge en mur langs grensen til Mexico for å stoppe ulovlig innvandring. Selv om han fikk bygge deler av grensegjerdet, ble det aldri en fullstendig mur. Diskusjonene om finansiering av muren førte til den lengste stengningen av statsapparatet i USAs historie. I 2017 gjennomførte Trump en stor skattereform som reduserte selskapsskatten. Han mente at dette ville føre til økonomisk vekst og flere jobber. Kritikerne hevdet imidlertid at reformen mest hjalp de rike og økte USAs gjeld. Trump førte en «Amerika først»-politikk, der han var skeptisk til internasjonale avtaler. Han trakk USA ut av Parisavtalen om klima og atomavtalen med Iran. Trump startet også en handelskrig med Kina ved å øke tollavgifter på importerte varer, noe som førte til økonomiske konflikter.
Forholdet mellom Trump og Nord-Korea var spesielt. I 2018 ble han den første sittende amerikanske presidenten som møtte Nord-Koreas leder, Kim Jong-un. Selv om møtene var historiske, førte de ikke til noen konkrete avtaler. I 2019 ble Trump stilt for riksrett for første gang. Han ble anklaget for å ha presset Ukrainas president til å etterforske Joe Biden i bytte mot militærhjelp. Selv om representantenes hus stemte for riksrett, ble han frikjent i senatet. Covid-19-pandemien i 2020 ble et stort vendepunkt for Trumps tid som president. Hans håndtering av pandemien ble kritisert, særlig fordi han først bagatelliserte viruset og motarbeidet tiltak som munnbind og nedstengninger. I tillegg førte drapet på George Floyd til store protester mot rasisme og politivold over hele landet. Trump svarte med harde uttalelser og truet med å bruke militæret for å slå ned protestene. Valget i 2020 mellom Trump og Biden var svært splittende. Trump tapte, men nektet å akseptere resultatet og hevdet at valget var stjålet. Dette førte til stormingen av Kongressen 6. januar 2021, der en folkemengde brøt seg inn, mens valgresultatet skulle godkjennes. Trump ble stilt for riksrett igjen, denne gangen anklaget for å ha oppfordret til vold. Selv om han igjen ble frikjent i senatet, skadet hendelsen hans rykte kraftig. Da han forlot Det hvite hus 20. januar 2021, deltok han ikke på Bidens innsettelse, men flyttet til sitt hjem i Mar-a-Lago. Til tross for dette har Trump fortsatt å være aktiv i politikken og har hintet om et nytt kandidatur i presidentvalget i 2024. Det neste kapitlet ser på livet hans etter presidentperioden. Kapittel 6. Veien tilbake til Det hvite hus. Donald Trump forlot Det hvite hus den 20. januar 2021, men han forlot ikke rampelyset. I stedet dro han direkte til sitt hjem i Mar-a-Lago, Florida. Mens tidligere presidenter ofte trekker seg tilbake fra politikken, gjorde ikke Trump det samme. Allerede dagen etter at Biden ble innsatt som president, begynte Trump å planlegge et mulig comeback. Trump fortsatte å hevde at valget i 2020 var stjålet. Han nektet å erkjenne nederlaget og hevdet at det hadde vært omfattende valgfusk. Selv om domstolene avviste disse påstandene, nektet Trump å gi seg. Han kalte valget det mest korrupte i amerikansk historie, og sa at han egentlig hadde vunnet. Dette skapte stor splittelse i det amerikanske samfunnet, og mange av hans tilhengere støttet fortsatt disse påstandene. Hans forhold til det republikanske partiet ble komplisert. Selv om han fortsatt var populær blant republikanske velgere, var ledelsen i partiet delt. Noen ønsket å distansere seg fra ham, mens andre fryktet å miste støtte fra hans lojale tilhengere. Trumps innflytelse på partiet forble sterk, og han begynte å støtte kandidater som delte hans synspunkter. Dette førte til en intern kamp mellom tradisjonelle republikanere og den nye Trump-fløyen. Trump møtte flere juridiske utfordringer etter at han forlot Det hvite hus. Han ble etterforsket for sin rolle i stormingen av Kongressen den 6. januar 2021. I tillegg ble han etterforsket for mulig skatteunndragelse og forretningssvindel i New York. Trump avviste alle anklagene som politisk motivert og kalte det en heksejakt. Etter stormingen av Kongressen ble Trumps sosiale medieplattformer stengt ned.
Han ble permanent utestengt fra både Twitter og Facebook, som han tidligere hadde brukt som sine viktigste kanaler for kommunikasjon. Dette var et stort slag for Trump, siden han ikke lenger kunne nå ut til sine følgere på samme måte. Han mente at dette var et angrep på ytringsfriheten. For å motvirke dette lanserte han sin egen plattform, hvor han kunne dele sine tanker uten sensur. Trumps forhold til president Joe Biden var fiendtlig. Trump kritiserte Biden kraftig for økonomien, innvandringspolitikken og håndteringen av covid-19-pandemien. Han sa at Bidens politikk var katastrofal og skadelig for USA. Biden svarte med å anklage Trump for å være en trussel mot demokratiet og hevdet at hans retorikk skapte splittelser i landet. I november 2024 stilte Trump til valg igjen, og han vant valgmannskollegiet med en overraskende seier over Biden. Dette gjorde Trump til den første presidenten siden Grover Cleveland til å vinne 2 ikke-sammenhengende perioder. Mange amerikanere feiret hans retur, mens andre fryktet økt polarisering i landet. Trump har lovet store endringer for sin andre periode som president. Han sier at han vil fullføre muren langs grensen mot Mexico, redusere skatter, og reformere valgsystemet for å sikre det han kaller valgsikkerhet. En av hans største løfter å avslutte krigen i Ukraina før han blir tatt i ed som president i januar 2025. Han har sagt at han vil bruke sin forhandlingsevne til å ende på konflikten, men han har ingen presidentmakt før han formelt tas i ed. Innvielsesseremonien for Donald Trump vil finne sted den 20. januar 2025. Dette markerer starten på hans andre periode som president, hvor han vil møte nye utfordringer og muligheter. Mange ser frem til en ny periode med hans «Amerika først» politikk, mens andre frykter mer uro og splittelse. Uansett hva fremtiden bringer, det klart at Trump fortsatt har en sterk innflytelse på amerikansk politikk og samfunn.